Hei, jeg heter Christian Falao og kommer fra Rockwool. Vi skal prate litt om renovering av boliger I dag, og starter på toppen, altså på taket. Her har vi en brosjyre som ligger på hjemmesiden våre, som det jeg skal snakke om I dag, kan dere kunne finne igjen I denne brosjyren. Taket vårt det har jo to muligheter. Enten så tar vi det utvendig, eller så tar vi det innvendig. Tar vi det utvendig, så det sikkert lurt å tenke at du forlenger takutsiktene litt for eventuelt fremtidige etterisolering av ytterveggene. Tar du det innvendig, så må du tenke på at du kanskje mister noe av takhøyden. Det hvis det skråtak og varmt loft. Kaldt loft, så det jo bare å fylle på med mer isolasjon i dekket. Bare huske på at dere ikke tetter luftingen ut mot gavelen. Der skal det være minimum 50 mm. Og det vanlige fleksi-A-plater som brukes mellom bjelker og eventuelt oppå bjelkene da på kaldtloftløsningene. Det taket. Når vi da skal gå ned på ytterveggene, så det jo litt det samme der. Innvendig eller utvendig. Rockwool anbefaler å ta det utvendig. Da vil du bryte alt som av kullebroer, alle etasjeskillere, alle innvendige vegger som tilstøtende ytterveggene. Alle de kullebroene vil du kunne klare å fjerne ved å bruke et sammenhengende isolasjonssikt på yttersiden av konstruksjonen. Og det da Red Air-systemet til Rockwool. Det fås fra 10 cm tykkelse og oppover, og formatet på plata 60 ganger 1 meter. Det monteres direkte inn på eksisterende bærende konstruksjon og skrus fast enten med trelekter, som sikkert veldig raskt og effektivt når man skal ha en liggende trekledning, eller stålelekter. Litt annen type innfesting, men det å benyttes spesielt der hvor det krysslekting og eventuelt stående kledning som skal benyttes. Skal det være, eller har man ikke behov for, eller har man ikke plass til 10 cm isolasjon på grunn av inngangspartier, tilstøttende boder, vindusplassering, takutstikk og så videre, så har vi lillebroren, for å kalle det, til Red Air. Det Rockvegg. Den kun 5 cm. Litt annen innfestningssystem, en brakett som festes på stenderen, som da tres igjennom isolasjonen, og så det på med et klips. Og vindsperra utenpå der. Da har vi isolert ytterveggen med 5 cm og tatt alt som av kullebroer. Og helt avslutningsvis så vil jeg legge til det. Alt kappet, bare for å få sagt det da, I disse bærekrafttider, alt kappet vi har av isolasjon ønsker Rockwool å få tilbake for å resirkulere isolasjonen til ny isolasjonsplater. All informasjon finner dere på Rockwool sine hjemmesider, rockwool.no, både av brosjyremateriell og tekniske løsninger. Takk for meg.